Hallo, Mikkel. Hallo, Jørgen. Det er altså da Mikkel Thommessen i kapasitet av Seilmagasinet som ringer deg. Og grunnen til det er at Seilforbundet har jubileumsår i år, fyller 50 år, og du er president i jubileumsåret. Det er litt tidlig å gratulere, for det er jo litt senere på året at forbundet ble stiftet, men det er altså i 2020 at Norges Seilforbund fyller 50 år. Jeg begynner like godt direkte med en sak som ble omtalt på NRK.no i dag om frafallet i idretten, og det var særlig langrennssporten man var bekymret for, og at frafallet var stort, mens det i andre idretter, som turn særlig, men også fotball og håndball, var en fremgang. Det sto jo ikke noe om seiling der, men hvordan ser seilingen ut i dette bildet? Seilingen har registrert en viss nedgang frem til 2015, da det gikk ned fra ca. 28 000 medlemmer til 25 000 medlemmer i ca. tall. Etter det har det stabilisert seg, og vi har per i dag registrert. Nå er ikke 2018-tallene klare ennå, men vi tror at vi kan si at vi har et jevnt antall medlemmer, at vi ikke har noen endring nedover, og at vi kanskje registrerer en viss økning i enkelte aldersgrupper, da særlig gruppen mellom 19 og 25 år. Hva tror du er årsaken til det? For ellers er man opptatt av de helt unge barna, at de faller fra. Altså grunnen til økningen i den aldersgruppen jeg nevnte, tror jeg har sammenheng kanskje særlig med utviklingen av klubbseiling og seilsportsligaen. De har fengt blant mange klubber, og der har de greid å rekruttere inn den aldersgruppen som ellers veldig ofte faller fra. Når det gjelder de helt unge barna, så ser vi ikke noen nedgang i rekrutteringen der, men vi har registrert sannsynligvis en tendens i retning at disse barna ikke synes det er så morsomt å seile gata, men at de gjerne deltar i andre former for seiling. Og det faller sammen med en tendens vi har registrert over lang tid, nemlig at barn er ikke så opptatt av konkurranse, men mer av å være sammen med jevnaldrende og mestre ting og så videre. Hvis jeg ser på utviklingen også i Seilforbundet over tid, så har man jo gått fra å bruke ekstremt mye penger på toppidretten, altså 60-70%, og lite på breddeidrett. Etter hvert har det vridd seg slik at i dag bruker man mer penger på breddeidrett enn man gjør på toppidrett. Tror du det har en virkning her? Det skulle jo tilsi at man kanskje fikk bedre rekruttering, og det kan jo være en viss sammenheng i det, at vi har greid å holde rekrutteringen, eller holde antallet seilende medlemmer ved like, gjennom en større satsning på bredden, så det kan det være. Men dette her er nok veldig mange forskjellige faktorer, også som vi ikke kan påvirke som seilforbund, som vi spiller inn, vil jeg tro. Det sto i denne rapporten som ble publisert i dag at en av grunnene til frafall i langrenn var ikke nødvendigvis kostnader, selv om skiutstyr er jo blitt ganske dyrt når man skal ha mange forskjellige ski. Men hovedårsaken var mangel på sosialt samvær. Hvordan ser du på seiling i en slik sammenheng? Ja, men jeg tror at sosialt samvær er ekstremt viktig for alle idretter. Og dette er noe som man lenge har vært oppmerksom på i seiling, og har lagt stor vekt på å sørge for at store seilarrangementer også har sosiale aktiviteter av et visst omfang som binder sammen deltakere og andre i et sosialt samvær, også utenfor de rene konkurransene. Du har nå vært president i Seilforbundet i snart 2 år, og du har jo satt deg godt inn i forholdene. Hva er den største utfordringen for Norges Seilforbund i jubileumsåret, synes du? Jeg tror det at vi, hvis vi ser fremover, så er det vel satsningen på
og særlig to fronter. Det ene er at vi da i budsjettet for 2020 har tatt sikte på å styrke breddearbeidet gjennom å opprette en deltidsstilling for bredde, som da på en måte er en starten på en gjenoppbygging av den bemanningen man hadde i forbundet på breddearbeidet tidligere, før dette året hvor vi hadde så dårlige økonomiske resultater at vi var nødt til å redusere staben. Det er det ene. Og når det gjelder det arbeidet som man da tar sikte på å styrke, så er det særlig utviklingen av klubbene, altså selvforeningene, og se om vi kan greie å forme mer fremtidsrettede selvforeninger. Forsøke å få til en utvikling der. Og så når det gjelder andre viktige ting i året som kommer, så håper vi å komme igjen med det kommersielle arbeidet som vi har hatt på planen i mange år, men hvor økonomien ikke har tillatt det. Vi håper å kunne i hvert fall deltidsansette en person som skal drive klokken med kommersielt arbeid. Det betyr kort fortalt skaffe sponsorer til seilingen. Ja, det er riktig. Og så er det annet arbeidet. Litt på siden av de rene seilaktivitetene, så håper vi å kunne utvikle oss også mer på vårt miljøarbeid. Der har det vært gjort et veldig godt arbeid i 2019, og vi håper å kunne fortsette å utvikle den siden. Nå håper vi selvfølgelig at vi kan bli en slags budspiss innenfor norsk idrett når det gjelder miljøarbeidet. Vi ligger jo veldig godt an, og vi har jo spesielle forutsetninger når det gjelder vårt forhold til havet, og særlig kampen mot plast i havet. Og dette er det Thomas Nilsson som skal være spydspiss for? Det er det. Han har gjort et utmerket arbeid i 2019 og fortsetter det samme i 2020. Men nå mer i NSF-regi? Da i NSF-regi. Mm. Men det vi ikke har snakket om, det er jo at det er OL i år, og Norge har et ganske sterkt landslag. Det er vel ingen overdrivelse å si at vi har håp om å få medaljer i Tokyo? Nei, vi tror at vi har gode muligheter til å få medaljer innenfor jolleklassene og skiff. Ja, det er for dameklassen, altså. Det er dameklassen, ja. Det stemmer, og så er det da særlig i laserstandard at vi har en godt håp. Finjollen har også gjort det godt, og fikk dessverre nedtur nå nylig før jul, men Anders Pedersen har jo gjort det godt i over flere sesonger, og vi håper at han kan komme tilbake nærmere OL. Ja, den er jo ranket nummer 3 i verden på World Sailings rankinglisten, så vi vet jo at han også kan få det til. Så det er selvfølgelig viktig. Norsk seiling har jo ikke hatt så veldig mye ressurser på seiling på dette nivået, som jo koster veldig mye. Men man har klart tilsynelatende å oppnå ganske mye med lite. Hvordan vil du kommentere det? Jo, jeg tror altså at det, skal vi si, trener- og toppidrettsregime som ble introdusert for noen år siden, i og med at Rigan Denis ble ansatt som landslagstrener og sportsjef i forbundet, har vært utslagsgivende på sett og vis for dette. Slik jeg har oppfattet situasjonen, så har Norge alltid hatt gode talenter innenfor seilingen, som har hatt muligheter for å komme helt til topps. Men jeg tror altså at et noe tøffere treningsklima, strengere krav, trening og forskjellige andre sider ved toppidretten har vært utslagsgivende for den resultatfremgangen som vi nå ser. Rigo selv roser jo veldig det norske trenerapparatet og sier at det er det beste i verden. Mm-hmm. Det er hyggelig at han mener det. Og selv tror jeg at han kan ta en del av rosen for å sette de, hva skal vi si, målene og gjennomføre de endringene som har vært nødvendige for å få dette til. I tillegg så vil jeg gjerne fremheve at vi har et svært forhold til OL-toppen, som nok bidrar sterkt til, hva skal vi si, den overordnede organiseringen av toppidrettsarbeidet.
Vi har jo det problemet med seiling i Norge på dette nivået, at det veldig få som har anledning til å satse, sånn at selv om laserklassen stor, så det jo egentlig bare en OL-kandidat i laserstandard. Og det samme kan man si om laserradial, selv om det kanskje et par yngre jenter som kommer der for fullt. Men det i hvert fall hovedtendensen for seiling i Norge, at det veldig få som satser i OL. Da har man tydd til litt interessante muligheter, nemlig ved å trene med andre nasjoner, og særlig i 49er FX har man klart å få til et samarbeide med verdens to beste lag, presumptivt, gull og sølvviljen fra Rio i 2016, som da har trent iherdig sammen med det norske laget, og det har gitt resultater åpenbart. Jeg har helt åpenbart bidragende til den resultatfremgangen sammen med det norske FX-laget har hatt, og som jo ganske formidabelt. Vi har hatt et lignende samarbeide på laserradial med Danmark, men det er opphørt før jul. Og hva vi skal gjøre der fremover er vi ikke riktig sikre på. Dette er jo mye et økonomisk spørsmål, og en fordel med et sånt samarbeid er at man deler på kostnadene, og at pengene rekker mye lenger hvis man har en eller flere samarbeidspartnere. Det virker også som man er mindre nasjonalistisk i trenertilnærmingen her, og at man er villig til å dele ressurser med andre og konkurrerende land. Ja, og det kan jo også ses som et kompliment til våre selve, fordi utlendingene synes at de har vært å ha som treningskammerater. Så det er på sett og vis et ikke ubetydelig kompliment til vårt seilmiljø og vår kompetanse på utøvernivå. Hva det andre ting som du vil nevne i jubileumsåret som viktig for seilingen, og hvordan dere kommer til å markere jubileet? Vi har snakket om landslaget og OL 2020. Vi har også en underskog av unge seilere som kommer sterkt. Det våre ungdommer som seiler 49er vant EM og en av dagene. Det er knapt marginer, ikke nok, men likevel. Vi har i fjor hadde vi Nå fikk vi to gullmedaljer i verdensmesterskap, både på gutta- og jentesiden i 29er. Og disse miljøene, de vokser videre, og det er vel sjelden vi har hatt, tror jeg, i forbundets historie, en så solid og fremragende masse av ungdommer som fosser fremover. Så her er det mye å ta vare på i jubileumsåret, og ikke minst i årene etter frem mot OL i Marseille i 2024. Når du da snakker om ting som har vært vellykket for norsk seiling, så nevnte du den seilsportsligaen som helt åpenbart har vært en stor suksess. Men en annen faktor har jo nettopp vært å rekruttere seilere til skiff-klassene, eller tomannsjolde-klassene, som er et Skjeva-prosjektet. Det har også vært svært vellykket. Ja, og det er jo ting som da har gått over lang tid, ikke sant? Men det vi ser er at det er den langsiktige satsningen som gir resultater. Og det vi gjør i dag, det er ikke sikkert vi kan helt sikkert ikke måle det i en særlig grad i 2020. Vi kan måle noe av det kanskje i 2024. Men egentlig, det vi gjør på ungdomsnivå i dag, det måler vi først i OL i 2028. Så dette er veldig langsiktige. Et veldig langsiktig arbeid og utviklet toppseiler. Og det ser jeg at det er noe som Rigo Denøys også fokuserer veldig på. Ja, det er helt riktig. Det er basert på hans erfaring som sportsjef i forskjellige steder. Dere sier også i strategiplanen at dere ønsker å utvikle et prosjekt tilsvarende RSFEVA, men for kjølbåter. Nå er det jo ikke noen kjølbåter i år lenger, men hva tenker du på da? Dette er vel ting som ble sagt i 2015, og som altså da denne planen ble vedtatt. Den vedtagelsen av den samme planen som skjedde nå på Seiltinget i 2019, den var mer en oppdatering av både den formelle stilen og utformningen. Men man kan godt se J70-satsningen,
som en satsning på et kjølbåtmiljø. Og gjør man det, så kan man konstatere at det har vært ganske vellykket. Når man snakker om kjølbåter, så blir det jo da en kjølbåtklasse i OL i 2024. For da blir det jo havseilas som er en del av det olympiske programmet. Det er inntrykk av at man i Seilforbundet lukker øynene til og sier at det er ikke vi muligheter å kunne stille opp med uansett, men er det noe dere ser på i forbindelse med et kjølbåtprosjekt? Vi vil naturlig vurdere denne nye OL-klassen inn i vårt toppidrettsprogram. Problemet med det per i dag er at det er såpass kostbart og passer såpass dårlig inn i resten av det vi gjør innenfor toppidretten, at vi har vanskelig for å se at vi kan ta initiativet til en sånn satsing. Men det er klart at dersom det kommer norske seilere som er interessert i denne klassen, og som har ressursene til å satse på det økonomisk, så vil Seilforbundet naturlig nok ta dette inn under sin toppidrettsparaply og forsøke å hjelpe til så godt det kan. Jeg ser at dere har laget budsjetter helt frem til 2024, og i de budsjettene så ligger det jo hvert eneste år et lite overskudd, ikke så veldig stort, men et lite overskudd basert på en totalomsetning på i overkant av 20 millioner kroner. Hvor mye ser dere for deg at sponsorinntekter vil etter hvert utgjøre av det? Det fremgår for så vidt av det samme budsjettet, nå er ikke det foran meg. Men jeg tror vi har budsjettert med sponsorinntekter på noen millioner kroner faktisk frem mot 2024. Det er dette budsjettet er jo et rammebudsjett, et såkalt tingbudsjett, og det angir ikke realiteter, men det er altså målsetninger vi har, og som da skal legges til grunn for vår hjørne og landen i de årene fremover. Nå har vi for så vidt tatt et skritt, som jeg nevnte innledningsvis, at vi har tatt et skritt i retning av å ansette en kommersielt ansvarlig i forbundet. Og får vi det til, så vil man kunne få inn inntekter som er betydelig i forhold til vår omsetning ellers, selv om man kanskje ikke kommer helt opp i de beløpene som er satt inn i dette budsjettet. Hvis man ser på det historisk, så har det jo vært veldig vanskelig å få til noen skikkelig sponsorinntekter i Seilforbundet. Det eneste var vel i den korte perioden hvor sponsorservice var involvert, og man hadde lavet en sponsorpakke for all idrett på vannet, som inkluderte også padling og roing. Da kom det en del penger inn. Men bortsett fra det, så har det vel vært veldig vanskelig å markedsføre seiling isolert sett. Det er helt riktig. Vi har ikke greid det. Men til det skal også sies at vi har heller ikke hatt noen stilling som har vært dedikert utelukkende for formål å skaffe kommersielle inntekter. Så, sånn sett så kan du si det at her er det en del upløyet mark. Vi ser også at en del forbund som det ikke er unnaturlig å sammenligne seg med, faktisk har ikke helt ubetydelige sponsorinntekter, det dreier seg om flere millioner kroner, som de får inn til tross for at de ikke har noen kommersielt ansvarlige. Så vi tror at det er mulig å skape inntekter, å få inn inntekter fra sponsorer, selv om de ikke i særlig grad har lykkes til. Hva mener du er unikt med seilsporten hvis man skal markedsføre den i forhold til sponsorer? Seilsporten har jo verdier som vi synes er veldig flotte. Det er miljømessig veldig sagbart. Det er en bærekraftig sport. Den har veldig mange sånne sider ved seg som er attraktive. Det dreier seg om en friluftsaktivitet med sol og vind og vær. Som jeg sa, det er veldig rent. Det krever ikke, det forurenser ikke meget. Det er komplisert å seile. Regattaseiling på et nivå er mer komplisert. Det er veldig sammensatt. Det krever en rekke gode beslutninger, massevis av trening og et veldig sånn, hva skal vi si, sammensatt kompetansemessig. Det kreves utrolig mange, det kreves kompetanse på veldig mange områder.
kan det tenkes nå at den satsingen som Seilforbundet gjør på miljø, den blir jo mye mer synlig da med Thomas Nilsson, at det kan bidra til å skaffe sponsorinntekter? Det tror vi. Det får vi da sannelig håpe. Da får vi ønske lykke til med jubileet. Det blir en spennende sesong, ikke minst da i slutten av sommeren, hvor Norge stiller med OL-kandidater eller medaljekandidater i flere klasser. Det kommer vi til å følge med på. Så må vi håpe at seilsporten klarer å gjøre seg synlig gjennom de kanalene som finnes, og vi, i hvert fall i Seilmagasinet, gleder oss til å følge seilsporten i jubileumsåret. Så jeg sier takk for praten. Selv takk, og før du avslutter så vil jeg gjerne hende oppmerksomheten på det faktum at Seilforbundet tar sikte på å utgi en jubileumsbok som vi forventer skal komme ut i mars, og som du selv er involvert i. Og jeg, siden du nå gir meg anledning til det, så vil jeg gjerne slå et slag og reklamere litt for denne boken. Mange takk. Det var hyggelig. Får håpe at det slår til. Det får vi. Ja, takk igjen. Takk skal du ha. Hei.